stortingsrepresentant for Kristelig Folkeparti i Aust-Agder, og hun stiller nå til valg i høst. Hun har vokst opp i et lite sted i Norge som er litt vanskelig å uttale, så jeg trenger litt hjelp her. Det er Kirkesæterøra. Ja, dere skjønte det. Veldig bra. Hennes oppgjør ved venstresiden fra talestolen, Stortingets talerstol, den gikk ganske viralt på internett. Her hos oss så kan hun få lov å ta enda mer i uten å bli klubba. Så ta godt imot Jorunn Lossis. Hjertelig takk for varm velkomst og for god introduksjon. Gode tilhørere, når jeg først har fått noen minutter til å komme med et viktig budskap i en forsamling som dette, i en tid som denne, da er ikke jeg i tvil om hva jeg vil snakke om. Jeg vil snakke om menneskeverdet. For er det noe jeg har fått erfare som på mine 2,5 år som stortingspolitiker, så er det det at menneskeverdet, det er under press. Ja, det er trua. Menneskeverdet, det at hvert eneste menneske, uavhengig av egenskaper, uavhengig av produksjonsevne, er uendelig mye verdt, at vi er like mye verdt, det burde være en selvfølge. Men det er det ikke, dessverre. I dag, i 2021 i Norge, så er det noe som må løftes høyt på agendaen. Enten det gjelder liberaliseringer, bioteknologi, debatten om aktiv dødshjelp, eller som vi beklageligvis har fått erfare denne landsmøtevåren, at flere politiske partier på venstresida har gått inn for helt hårreisende liberaliseringer av abortloven. Ja, vi snakker liberaliseringer helt uten sidestykke, som forsøkes rettferdiggjort i likestillingens navn. Jeg tenker at likestilling, det handler om så mangt. Det er så mange grupper i samfunnet vårt som opplever diskriminering, som trenger å få sine rettigheter styrka. Og mange av disse gruppene, de kan kanskje ikke stå opp for seg selv. De kan ikke rope høyt, for kanskje de ikke har en stemme i det hele tatt. Og for disse gruppene så er det ekstra viktig at vi andre, som samfunnsborgere, som folkevalgte, som debattanter og skribenter, og ikke minst som velgere, at vi er målbærere for deres sak, for deres rettigheter. For nå er det høyaktuelt å spørre, hvem vil være målbærer for det ufødte liv? For det 13, 14, 15, 16, 17, 18 uker gamle barnet i mors mage, som Arbeiderpartiet vil frata alt rettsvern. For det 19, 20, 21, 22 uker gamle barnet, om Rødt og SV får det som de vil. Ja, det er helt absurd. Det er helt absurd. Men denne våren har vi vært vitne til at partiene på venstresiden har forsøkt å overby hverandre i hvem som vil gå lengst i å frata ufødt liv vern, all verdi. Og jeg har snakket ganske mye om det her i det siste. Men fortsatt så er det sånn at jeg kjenner at jeg får frysninger over hele meg når jeg snakker om det. Fordi det er så radikal politikk. Når de her partiene vil fjerne abortnemndene og frata fosteret det gradvis økende rettsvernet det de i dag har fra uke 12. Og det betyr i praksis at man kan kunne be om en abort uten å oppgi noen grunn som helst, fram til året halvveis inn i svangerskapet. Kjære tilhørere, det her er hårreisende, og det er bare så uendelig, uendelig trist. Og så er det bare helt feil vei å gå. Med tanke på det vi vet i dag om barnet i mors liv. Vi vet at fosteret fra et helt tidlig stadium er en avansert skapning. Og vi redder barn helt ned i uke 23. I andre land så har man vel valgt å redde barn ned i uke 21. Og om litt så vil vi nok gjøre det samme i Norge. Og det betyr at grensen for når vi kan redde et barn, og når vi kan velge å abortere et barn, de grensene vil krysse hverandre.
Teknologien den gir oss gode muligheter til å redde premature barn stadig tidligere, og det er fantastisk. Men bare tanken på at man nå åpner opp for at man i ett rom skal bruke enorme ressurser på å redde et barn som for tidlig født, og i rommet ved siden av skal la et annet barn som like gammelt dø. Den tanken fullstendig meningsløs. Den tanken iskald. Selv så jeg så velsignet at jeg har fått to barn. De tenåringer nå, de ungdommer. Og da jeg gikk gravid med de her i uke 22, da hadde jeg en skikkelig kul på magen allerede, og jeg hadde kjent tegn til liv i flere uker. Et enkelt søk på nett kan vise oss de mest fantastiske bilder og film av barnet i mors mage. Har dere sett? Det helt fantastisk. Og det her bilder, det film som taler for seg selv. En abort vil aldri bare handle om kvinnens kropp. Det vil alltid handle om to liv. Det hviler et enormt ansvar på de her partiene som vil frata ufødt liv alt rettsvern. Ja, fire av fem partier på venstresiden ønsker å utvide abortgrensa, og Senterpartiet delt i sitt syn. Det betyr at velgere, som velgere så skal man bare være smertelig klar over at det her valget et verdivalg. En rødgrønn regjering etter valget vil bety en radikal utvidelse av abortloven. Jeg stolt, jeg virkelig stolt over å representere et parti som alltid vil stå opp for den aller svakeste gruppa i samfunnet vårt. Det ufødte liv som har et selvstendig menneskeverd. Men foran det her valget så kjenner jeg på en nød. Jeg kjenner nærmest på en desperasjon. For spørsmålet hvem andre villige til å ta kampen for den gruppa som ikke kan kjempe sin egen kamp? Det heldigvis fortsatt en god del mennesker i dagens samfunn som synes abort etisk problematisk, og som opptatt at ufødt liv har verdi. Ikke bare de av oss som har kristent livssyn, det også andre. Men det sannelig ikke lett som enkeltmenneske å ytre det her synet. Ja, for meninger og ytringer som ikke anses som politisk korrekte, og som ikke de under press, og meninger som ikke nødvendigvis i tråd med hva flertallet mener i samfunnet, de får et stadig smalere toleransevindu, både i den offentlige samtalen og i samfunnet generelt. Og jeg har lyst til å trekke fram et personlig eksempel, fra en erfaring jeg nylig gjorde meg nettopp i abortdebatten. Da SVs landsmøte vedtok å utvide grensa for abort til uke 22, så var jeg så rystet. Jeg var så rystet at jeg i den forbindelse valgte å dele et bilde av meg selv for noen år tilbake. Nærmere et bestemt av bilde av min gravide mage i uke 22. Og det var for å synliggjøre hva vi faktisk snakker om. At når vi snakker uker, så snakker vi ikke bare tall. Nei, vi snakker over en halvgått graviditet. Vi snakker et barn i miniatyr som har øyevipper, øyebrunn, som suger på tommeltotten sin og som allerede har funnet sin egen døgnrytme. Og det bildet jeg delte på Facebook, det skapte et voldsomt engasjement. Også i form av antall delinger. Og det var utrolig godt å se at det var så mange som tok mot til seg og flagget sitt syn. Men etter hvert så kom det også veldig mange kritiske og ganske bombastiske tilbakemeldinger på at det var langt over streken. Tenk på det. I en debatt om abortliberalisering uten sidestykke, fri abort frem til uke 22, så fremstod bildet av min gravide mage i 22 som noe alt for drøyt. Tenk på det. Og kritiker og journalist Anki Gerhardsen har skrevet om det her i sin kommentar med titelen «Det usynlige barnet», hvor hun kritiserer mediene for ikke trykke bildet av debattens kjerne. Hun skriver, og jeg siterer, «SV vil ha fri abort frem til det øyeblikket det vipper fra foster til baby, men aldri om de tar ordet baby i sin munn. Og det gjør heller ikke pressen. Alle journalister som lager saker om abort vet at det gjelder en rekke uskrevne regler for form og innhold. Ikke skrive barn, ikke fokusere for mye på fosterets utviklingsgrad,
og aldri, aldri vise foto. Sitat slutt. Nei, journalistene som vanligvis står på de svake sider og som vanligvis ikke er fremmede for å bruke svært så illustrerende bilder, de gjør ikke det i abortdebatten. Nei, de gjør ikke det. Og hva tenker du om det? Jeg tenker at om vi skal være et land med stor takhøyde for å ytre meninger offentlig, så kan vi ikke senke taket når det ytres meninger og sannheter som folk synes er ubehagelige å forholde seg til. Og abortdebatten, den er ubehagelig. Den er ubehagelig. For senaborter, det handler veldig ofte om fortvilte situasjoner, der barnets tilstand kanskje ikke er forenlig med liv. Og en selvbestemt abort, den handler også som regel om en kvinne i krise. Og det skal vi ha med oss som kvinne selv også. Er det viktig for meg å få fram det, at jeg har aldri kjent meg så sårbar i livet, som nettopp i forbindelse med graviditet, fødsel og spontanaborter. Og det perspektivet må vi ha med oss i abortdebatten, og derfor skal den tas i en respektfull tone. Men samtidig så er jeg vel så opptatt av at denne frykten for å støte, frykten for å få et mørkemann eller mørkedamestempel, frykten for nettrollene og meningsmotstanderes ønske om å misforstå og sette merkelapper, den må ikke få true oss til taushet. For en abort vil alltid handle om to liv. Barnet i magen har et selvstendig menneskeverd, men ingen stemme. Hvem vil være en stemme for det stemmeløse livet? Vil du være en stemme for det stemmeløse livet? Det sies at et samfunn kan måles på hvordan vi behandler de svakeste iblant oss. Og jeg tenker at det utsagnet i aller høyeste grad gjelder for oss som samfunn i 2021. Og hvordan vi velger å verdsette og verne det ufødte liv. Kjære venner, i en tid som denne, der kamper om bioteknologi, aktiv dødshjelp og abortliberaliseringer ut av en annen verden melder seg, så må vi løfte vår røst for menneskeverdet, for hver eneste menneskes ukrenkelige verdi fra unnfangelse til naturlig død. Det største tapet for menneskeverdet mens jeg har vært på Stortinget, det var da FRP, rett etter å ha gått ut av regjering, løp over til SV, Arbeiderpartiet, Rødt og MDG, og fikk dem til å vedta radikale endringer i bioteknologiloven. Endringer som betyr tidlig testing og ultralyd, screening av alle ufødte med tanke på å finne uønska egenskaper hos barnet og fjerne det. Vi ser at i land som allerede har åpnet opp for det her, så fødes det nesten ikke barn med Downs lenger. Og for 3 dager siden, under Arendalsuka, så ble jeg intervjuet av 2 dyktige reportere i TV Bra. De hadde begge Downs syndrom, og de var kun opptatt av å stille spørsmål om 2 ting. Abortliberalisering og testing på ufødt liv. Og for meg så ble det bare et veldig sterkt øyeblikk. For da jeg sto der og så dem i øynene og skulle svare på de her spørsmålene, så skjønte jeg at de skjønte at vårt samfunn går i en retning der sånne som dem, de som har et kromosom ekstra, de er uønska. De er i fare for å utryddes. Dette var sterkt personlig, dypt personlig for de. Og det var hjerteskjærende å stå i. Og det burde være hjerteskjærende for oss som står her og vite det. Og det er også helt hjerteskjærende at FRP nå går i bresjen for å innføre aktiv dødshjelp. Og la meg bare si det en gang for alle. Et samfunn der eldre føler at de går ut på dato i det sekund de ikke kan yte til samfunnet sånn som de gjorde før, eller der mennesker blir syke og er avhengig av andres hjelp og omsorg for å klare seg, føler at de må avslutte livet sitt. I et samfunn der medisinsk personell som har hatt til oppgave å redde liv, skal begynne å ta liv. Det er et samfunn som går i helt feil retning. Så jeg vil si til oss her inne
og til dere som streamer, verdibevisste mennesker, kristenfolk om du vil, vi som kan kjenne viktigheten av menneskeverdet langt inn i ryggmargen, vi har ikke råd til å la oss fragmentere foran et sånt valg, der denne type viktige menneskeverdsspørsmål står på spill. Vi har ikke råd til å miste vår innflytelse og stemme på Stortinget, enten det gjelder abortliberalisering, aktiv dødshjelp eller liberaliseringer i bioteknologi. Gode forsamling, faktum er at det er bare ett parti på Stortinget som er helt tydelige på og som virkelig kjemper for menneskeverdet, og det er KrF. Og slaget det står nå. Slaget det står nå. Og vi som er opptatt av menneskeverdet i alle livets faser, ja, ikke bare det. Vi som er opptatt av å ta vare på våre eldre, og bygge sterke familier, og sikre troens plass i samfunnet, sikre friskolene våre, og ikke minst verne om trosfriheten. Vi må stå sammen. Vi må sammen bruke våre krefter og stemmer sånn at de monner, sånn at de har kraft, og sånn at de sikrer innflytelse. Vi må stå sammen. Og det er mitt budskap, ja, nærmest min bønn her i dag, at i en tid som denne, så må verdiforankra velgere stå sammen og sikre et sterkt KrF på Stortinget også i årene som kommer, sånn at samfunnsdebatten og ikke minst de viktige avgjørelsene som tas, også i fortsettelsen er preget av de viktige kristne verdiene som vi er så glad i. Nestekjærligheten, forvalteransvaret og menneskeverdet. De her verdiene, de har vært en suksess i måten vi har bygd landet vårt til nå, og det vil de også være i fortsettelsen. Så gode forsamling, la oss sammen verne om menneskeverdet, og ikke minst være en stemme for det stemmeløse livet, også i tida som kommer. Det finnes mange viktige saker, men stemmen for menneskeverdet vil definitivt være den viktigste stemmen ved dette valget. Takk for oppmerksomheten.